Radioresepsjons postkasse. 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 Radioresepsjons julepostkasse. Ja, hva heter du? Lasse. Hei, Lasse. Hei, Lasse. Halla. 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 Skal jeg fyre løs? Hvis det det du kaller det, og stille spørsmål, så gjør det. Ok, ok, ok. Kult, kult. Nei, hvis det skulle vært satt opp et teaterstykke av radioresepsjonen, hvem skulle spilt hvem? Oh, fuck. Sven Nordin. Sven Nordin uten fil. Sven har vært fett med Sven, alle kan jo ikke spille alle heller. Alle kan ikke ha Sven Nordin. Han kunne klart å spille alle. Hva med at jeg er Sven Nordin, og så kan du være han fra Elling-filmen? Han, Kjell, altså han, nei, han, Per Christian Ellefsen, det må jeg være. Jeg er Sven Nordin, jeg er Kjell Bjarne, ikke sant? Og så er du Elling. Altså Ellefsen. Ellefsen, ja. Jeg kan være Frank fra Oslo kommune. Det, ja, det det jeg mener. Frank fra Oslo kommune. Det ikke for at dere liksom de tilbakestående som jeg kommer og hjelper og... Ja. Nei, hvis det vi... Ja. Hvis du skulle tatt noen fra Nationaltheatret da? Noen skikkelig skuespiller liksom? En skikkelig ekte skuespiller. Jeg tenker kanskje... Jeg tenker Nils Ole Oftebro, han har liksom en slags sånn... sånn noen pondus-lignende ting, og han skalla. Jeg ville valgt han. Ja, bare fordi han ligner på deg. Synes du han en flink skuespiller? Ja, det synes jeg. Ja. Ja. Han kjempeflink. Jeg tror jeg går for Nils Ole Oftebro. Arifan Batti. Ja, jeg tror ikke han er på Nationaltheatret nå. Han har lite opphold, han har permisjon for Nationaltheatret. Ja, han freelancers film og utland og sånne ting. Ja. Nei, jeg føler jeg vil kanskje ha hatt noe... Jeg den yngste, så jeg vil kanskje ha hatt noe freshere nå. Jeg kommer bare på Jan Gunnar Røyse, for han den kjenteste unge. Jan Gunnar Røyse? Den kjenteste unge jeg vet om. Ja, ok. Ja. Bjørte, hvem har du... Hvis det var fra Internasjonalteatret, så ville jeg tatt Russell Crowe. Ja. Men hvis det var fra Nationaltheatret, så ville jeg tatt... Jeg tror du pusser opp Internasjonalteatret nå. Ja. Så ville jeg tatt... Kim eller Tim Haugen? Tim eller Kim Haugen? Ja. Tim Haugen. Ja. Ja, ja. Jeg går for Kim, jeg. Ja. Går for Kim, ja. Jeg går for Kim. Oi, shit, jeg har fått en melding på øret nå at vi har... Hæ? Er det sant? Vi har altså Jan Gunnar Røyse som Tore Sagen, Nils Ole Oftebro som meg, og Kim Haugen som Bjarte Bergestad! Det er ikke sant! Hæ? Er det sant? Gud, fantastisk. Vi skal få mikrofonen. Ok, dette her var helt overraskende på oss. Jeg skjønner ingenting, men dere skal altså, så vidt jeg har skjønt, meldingen jeg fikk på øret i stad, dere skal fremføre et såkalt radiostikk, som handler om da Bjarte avslører at Tore har forlovet seg, eller Tore har forlovet seg. Yes! Ja. Ok, jeg sier, vær så god. Jeg bestemmer. Tore, vi går over til deg. Jeg har gjort utrolig mye. Helt siden forrige gang vi snakket med hverandre. Ja. Og mye av det har jo vært her på jobben. Ja. I tillegg har jeg hatt et par uker ferie. Ikke, ikke fem, som jeg burde hatt. Nei. Fordi jeg har hatt det to uker tidligere på året. Ja. Det angret jeg på. Ja. Altså, jeg angret ikke da jeg tok det, men jeg angret på da sommerferien kom. Ja. Ja, ja, jeg skjønner. For tre uker ferie, det er ikke nok. Og ja, så kan man si at ja, ja, i Norge så man skal være glad for at vi har ferie i det hele tatt. Det skal vi ikke. Vi skal være lei oss for at vi ikke har mer ferie. Altså, vi burde hatt mer ferie. Vi burde pekt nese til resten av verden og sagt vi har 8 ukers ferie uten å mukke. Ja. Yes. Ja, det burde vi sagt. Og så, men så... Ja, hva har du gjort i ferien da, Tore? I ferien har jeg vært i mitt favorittland, det fattige landet Amerika. Eller USA, som er en av de amerikanske landene. Ja. Et av de. Og det landet der er så fucked up når det gjelder ferie. For der tror jeg bare du har ferie, for hvis du liksom har jobbet det opp masse, eller sånn... Det er fucked up. Fordi det er veldig fucked up. Ja, det er fucked up. Og de har jo et helt annet system. Det er ikke sånn sosialdemokrati på samme måte som vi er. Det er et demokrati, det er jo det. Ja, ja, absolutt. Men det er ikke sosialt. Nei. Nei, det er ikke sosialt. Det er ikke sosialt, det er usosialdemokrati. Ja, nettopp, det er kapitalistisk demokrati. Ja, det kan du si. Og du må jobbe, og ingen av dem klarer å jobbe nok til å ha det digg, sånn som vi har det. Ja, altså jeg har lyst, for jeg kan godt plukke opp litt derfra, hvis ikke du har noe mer du vil si nå, så... Altså, jeg har ikke noe hovedpunchline, eller noe sånt nå. Ja, det kommer nok til å dukke opp i løpet av disse sendingene den første uka. Hva vi har gjort de siste 4 månedene, og så videre, men... Men skal du ikke si at du har forlovet deg? Din forbanna piggsleiker.
Nå skal jeg fortelle en ting om Bjarte. Han tar hudterapi innimellom. Går til hudterapeut. Jeg har gjort det 2-3 ganger, men det er mange år siden nå. Nei, og så har du sagt, ikke si det til den, for det er så femi. Han går og fjerner hudormer på nesa. Det er ikke hudormer. Det er hudormer! Skal du ikke si at du har forlovet deg? Nei! Men når skal du gifte deg da? Det er hemmelig! Nå skal du gifte deg? Har du forlovet deg med Biggie? Nei! Ja, hva skjer med Biggie nå? Ikke trekk Biggie inn i dette! Nå har du fjernet hudormer. Nå er du ferdig. Nå er det nok. Ok. Hudorm! Forlovet deg! Ok, det er noen ting som vi holder hellig og som vi ikke skal prate om, men så er det noen ganger de slipper ut. Det er som hudormen ikke klarer å holde seg inn i nesa si, så plomper han ut i. Men er det sånn at det er neste sommer du gifter deg da? Nei! Nå er det Steinar. Nå er det Steinar. Hva har du gjort? Nei, det er bare vent. Et spørsmål, et siste spørsmål. Hva skjer med Biggie når dere er gifta dere? Hvilken hudorm er den største hudormen du har dratt ut av nesa di? Hvor mange hudormer har du? Ingen nå! Ok, det er veldig vanskelig å toppe dette her, selvfølgelig. Så jeg tror jeg skal ta meg t-skjorta nå, for jeg blir såpass varm. Jeg også. Sitter i bar og åker opp litt. Og så spiller vi Wombats, og dette her er Viftetilhenger! Du hører på Radioresepsjonens julepostkasseshow, direkte fra Rockefeller i Oslo.